Tidligere i dag så fortalte jeg dere at jeg ikke hadde det så lett på skolen. Det var ikke alltid så greit hjemme heller. Og jeg begynte da på håndball i 3. klasse. Ganske raskt etter at jeg begynte, så ble jeg utnevnt som assistenttrener. Sammen med treneren, som betydde at jeg alltid måtte sitte på med treneren til trening. Og hjem fra trening for at vi skulle lage strategier på vei til og evaluere kampen på vei hjem. Og jeg trodde jo selvfølgelig at det var fordi at jeg var helt sinnssykt god. Som voksen så har jo det slått litt sprekker i den teorien der. Vi snakket nesten aldri om kampen. Han spurte meg hvordan jeg hadde det. Hva jeg syntes var vanskelig på skolen. Hva jeg syntes var lett når jeg fikk mestringsfølelse. Han så meg. Arild, det er veldig, veldig mange år siden. Jeg kommer aldri til å glemme han. Så, når jeg roter litt i papirene mine, for jeg har et lite øyeblikk. Men vi skal da høre fra Maria, som gjennom sitt beklager, så. Jeg hadde det nettopp. Maria skal i hvert fall snakke om prosjektet hashtag Ser du meg, trener? Stemmer det? Nesten. Du får komme opp. Tusen takk. Det var en veldig fin introduksjon med din erfaring. Jeg skal fortelle litt om et prosjekt som vi jobber med, som heter Kjære trener, ser du meg? Jeg heter Maria, og jeg kommer fra Kolbotn idrettslag. Der jobber jeg som kommunikasjonsansvarlig, og litt grann som inkluderingsansvarlig. Vi har et stort idrettslag, et fleridrettslag, frivillig, og vi har 10 forskjellige idretter organisert under oss. Vi har rundt 3000 medlemmer. Og 314 av de medlemmene er også frivillige trenere. Verdiene i idrettslaget er egentlig veldig like verdiene i mange andre idrettslag. Vi skal jobbe for glede, inkludering og sportslig utvikling. Måten vi jobber med inkludering på er at vi ønsker at flest mulig barn i vårt nedslagsfelt skal få lov til å drive med idrett, og de skal være med i den ordinære idrettsaktiviteten. Vi tror det er best for å oppnå fellesskap og for å møte barn som går i klassen deres eller i parallellklassen, eller jevnaldrende barn fra andre skoler. Da vi begynte å jobbe med inkludering, så tenkte vi hva er det vi skal gjøre for å få inkludering ned fra dette verdibegrepet og ut i hallene, i håndballhallen og på fotballbanen. Og basisfaktorene, eller hygienefaktorene, er det som vi har snakket veldig mye om her i dag, det at det er lave kostnader og tiltak som gjør at det ikke blir for dyrt å være med på trening. Det er også en hygienefaktor at vi har nok anlegg, sånn at når du flytter noen til Kolbotn, at ikke de må stå i ett år i kø for å få lov til å starte på turen eller på fotball som de har startet i klasse med, går på. Men så fant vi at det var en del andre faktorer også, som var mer av den der mellommenneskelige slaget. Og selv om jeg og hun som jeg jobber med i hovedstyret kan sitte opp på klubbhuset, og vi kan søke inkluderingsmidler, og vi kan hjelpe til når den treningsavgiften skal betales, så er det på en måte ikke der inkluderingen skjer. Den skjer jo liksom ute i hverdagen, i bilen som hun snakket om. Det er jo den dagen det kommer et nytt barn på trening og skal se om dette er noe for meg. Ikke sant? Den som tar imot det barnet, eller den personen som fanger opp når disse små tegnene til at det nå begynner ting å bli litt dyrt, ikke sant? Jeg er ganske god, det koster å satse. Den som fanger opp alt det der. Og for å få til inkluderingen der ute, så trenger vi noen som forstår at enkelte familier ikke er A4. At ikke alle familier vet hva en dugnad er. Vi trenger de som fanger opp alle disse små signalene hele veien, når en ungdom holder på å falle fra at kanskje utstyret blir for dyrt, eller de tingene der. Skal vi se. Og så trenger vi de som skaper en inkluderende følelse på trening i hverdagen. Og så trenger vi de som hjelper til i de sårbare overgangene. For eksempel når du går fra barneidretten og over i ungdomsidretten,
Da begynner plutselig nivådelingen. Kanskje man må slå sammen to lag, og det veldig sårbare tider for frafall. Og det vi trenger noen voksne som der ute, som der til daglig, og de må ha motivasjon, de må ha kunnskap, og de må ha et ønske om å ville bidra til inkludering. Og hvem de voksne som der ute hele tiden? Det jo treneren. Og i Kolbotn så 90% av de trenerne frivillige mammaer og pappaer. Og det den frivillige treneren hos oss som gjør at barn med ulik bakgrunn fra ulike hjem og med ulike økonomiske forutsetninger for idrett kan møte andre barn og trygge voksne og gjøre det som de synes gøy. Så da valgte vi å sette den frivillige treneren i fokus for inkluderingsarbeidet. For det ikke egentlig en selvfølge at alle sånne frivillige trenere gjør det som skal til. Det ikke alle trenere som drar hjem og henter barn før hver trening og later som det fordi man skal være assistenttrener. Det egentlig litt tilfeldig hva slags trener du får. Og vi kan godt si at alle trenere har en plikt om å inkludere alle, og det har de i aller høyeste grad. Men det på en måte denne hverdagen, ikke sant? Det knapt med tid, de har familie. Noen av fotballgruppene våre på 70 barn. Du skal skynde deg, og treningen starter 4:30, du skal skynde deg hjem fra jobben, og så skal du ha tid til å gjøre alt det lille ekstra som inkludering faktisk Og treneren han jo ikke noen annen enn en mamma eller en pappa som rekker opp hånda når ungen 6 år og sier «jeg kan godt være trener». Og i idretten så liksom systemet skrudd sammen sånn at du må ha ganske aktive foreldre, for foreldrene må sørge for at du har utstyret, at du melder deg på i Spon-appen og alt sånn. Og så skal du ha de foreldrene som også tar ansvar for hele gruppa. Og vi kan på en måte ikke kreve av dem. Når vi sitter og jobber oppe på klubbhuset, så kan vi ikke kreve av de 300 mammaene og pappaene at de skal gjøre det ene eller det andre. Vi må på en måte få dem til å ville det. Vi må få dem til å velge det. Og det kan vi jo påvirke. Vi kan ikke kreve det, men vi kan prøve å påvirke at de vil være en som inkluderer. Og det var det som var på en måte utgangspunktet for Kjære trener-prosjektet. At det handlet om at å få treneren til å ville se litt mellom linjene. Og målsettingen da for dette konseptet som heter Kjære trener, ser du meg? At det skulle være veldig enkelt. Vi ønsket å bevisstgjøre trenere at de faktisk kan ha noe å si for sårbare barn. At de har en veldig god mulighet til å bety noe ekstra. Vi ønsket å motivere dem til å inkludere i hverdagen ut på feltet. Og så ønsket vi å øke litt kompetanse om hvorfor noen blir holdt utenfor. Vi ville gi dem noen litt enkle verktøy til hvordan de kan være med på inkluderingen. Og til slutt så ville vi verdsette og takke dem for den jobben de gjør hver eneste uke. For det en ganske formidabel jobb de gjør. Og kjære trener, det startet egentlig for 3 år siden i en av gruppene våre, som jentefotballen. Da samarbeidet vi med en organisasjon som heter Mitt Valg. Og de jobbet med forebygging for utenforskap. Og så fikk vi med oss en sponsor. Så tenkte vi, nå skal vi invitere trenerne, og så skal vi fortelle hvor viktig de kan være for disse barna. Og så sendte vi en invitasjon, og så var det 6 trenere som meldte seg på. Så tenkte vi, ja, her får vi ikke gjort så veldig mye, så vi må bruke litt andre virkemidler. Og så fant vi ut at vi tar noen Kolbotn fotballjenter og noen Kolbotn trenere, og så lager vi en film. Og den filmen skal på en måte trigge det der ønske om å ville bety noe mer. Og selv om den filmen som vi skal se nå egentlig handler litt om psykisk helse og utenforskap, så handler det også om inkludering, og det viser litt sånn prinsippet av det vi ønsker at treneren skal forstå. Da kan dere vise filmen. Kjære trener. Du kjenner meg ikke så godt, men du kjenner meg kanskje igjen. Det jeg som alltid kommer alene. De andre hyggelige, de altså. De pleier bare ikke å følge med meg. Jeg hun jenta som du ikke ser så mye på. Så det ikke så rart om du ikke husker meg. Jeg jo ikke så god i fotball. Du synes helt sikkert at jeg bruker litt mye mascara. Jeg jo bare 14. Men
dette for å skjule at jeg egentlig er lei meg. Og det kan jo ikke du vite, for jeg smiler jo nesten alltid. Om du spør meg hvordan jeg har det, så ville jeg nok sagt, det går fint. Og det gjør jo det på en måte. Det er også jeg som bruker ekstra lang tid på å pakke baggen etter trening. Det er best sånn, for jeg gruer meg sånn til å komme hjem. Men ikke noe av dette er din feil, altså. Du kan jo ikke vite hvordan jeg har det. Det er bare det at det gjør så innmari vondt å være ensom. Kjære trener, ser du meg? Da vi brukte den filmen, så prøvde vi å trigge den der hashtag du velger. Ikke sant? Du må velge å være en sånn trener. Og da var det 80 stykker som kom på trenerforum. Så det var vi veldig fornøyd med. Da kunne vi liksom begynne å jobbe da. Og det er 3 år siden. Og vi hadde trenerforum nå i november, og da var det 200 av våre 314. Så det tar seg opp. Skal vi se. Der, ja. Etter hvert så har kjære trener verktøy, eller konseptet, utviklet seg. Nå har vi et eget område på nettsidene til Kolbotn IL, hvor man kan gå inn, hvor man får tips og råd om inkludering. Vi har liksom jobbet litt med ulike grupper av inkludering. Vi har laget en film om tips og råd til inkludering av barn fra minoritetsfamilier og fra lavinntektsfamilier. Så hadde vi et samarbeid med ADHD Norge, som hjalp oss med å lage noen tips om barn som har ADHD eller konsentrasjonsvansker, for å få dem mer inn i aktiviteten. Ja, vi har også gitt noen råd dersom treneren fanger opp at noen barn ikke har det så bra hjemme. Hvor skal de ta kontakt? Hva skal de gjøre? Det er jo tross alt voksne som møter barn gjerne 4 ganger i uka, hver eneste uke, så de har en mulighet til å fange opp sånne ting også. Ja, så nå har vi da et sånt årlig felles trenerforum på tvers av alle de 10 idrettene. Vi har også tatt noen case-oppgaver som er relevant for dem, hvor vi hjelper dem med noen løsninger som er veldig sånn hverdagslig i deres hverdag. Og vi har noen samtalekort som vi også har brukt basert på de samtalekortene som vi har fått herfra. Og nå har vi jo jobbet med det i 3 år. Nå er det gått fra å være jentefotballen til å gjelde hele idrettslaget. Så nå får vi med trenere fra svømming og turn og RG og håndball og overalt. Også ønsker man jo å måle effekt av det å jobbe med sånne ting. Og det er ikke så veldig lett å måle effekt, i hvert fall ikke nå som det har vært pandemi. Men vi har et par ting som vi gjør for å få noen indikatorer. Vi har en årlig medlemsundersøkelse, og der har vi 3 målgrupper. Vi spør foreldre. Vi spør også de frivillige trenerne. Det er veldig lett, for det er jo foreldrene, og så er det en liten hake til, så er du frivillig trener. Og i 2021 så spurte vi også for første gang ungdom over 13 år. Og da kartlegger vi hvordan de opplever å føle seg inkludert, og glede og sportslig utvikling, om de har venner på laget og i gruppa, hva slags relasjon de har til treneren sin, og om andre er inkludert. Og vi bruker et veldig enkelt analyseverktøy som heter Analyzer, som er kjempelett. Bare legger inn alle spørsmålene, og så lager den en rapport for oss, og så kan vi dele opp rapporten til de 10 ulike idrettene, og så kan jeg sende det til styrene, og så kan de jobbe videre med det i sin idrett. Så skal jeg si litt om hva som har vært viktig internt i Kolbotn for å få tid og mulighet til å jobbe med inkludering. Og noen av de viktigste tingene er, eller det aller viktigste er at vi har fått inkludering og fellesskap inn i strategien. Det gir oss på en måte rom til både tid og penger til å jobbe med det. Det har også vært veldig viktig å få til gode arbeidsgrupper med frivillige. Og i de 3000 medlemmene våre så er det utrolig mye fagkompetanse. Sånn at det å finne de som kan noe om disse temaene har vært veldig viktig.
Og der har vi tilknyttet oss til andre typer frivillige enn de som rekker opp hånda når det er spørsmål om å være trener eller stå i kiosken eller noe sånt nå. Da har vi fått med oss en annen type foreldre, og det har også vært veldig fint. Jeg har fått 10% inn i min stilling som inkluderingsansvarlig, og det hjelper også at ikke alt er basert på frivillighet, for det kan på en måte skape en litt mer fremdrift da, i et idrettslag. Vi er veldig glad i bærekraftsmål nummer 17, som jeg ser at veldig mange andre også er, og det er fint. Så vi jobber sammen med kommunen, alle med, mitt valg, ADHD Norge, mobbeombudet i kommunen. Og nå har vi akkurat samarbeidet med noen som heter Atlas Kompetanse, som jobber med min første fritidsaktivitet, som er flyktningebarn når de skal inn i fritidsaktivitet for aller første gang. Så er det selvfølgelig viktig med tilskudd og sponsorer. Det har vi også jobbet med hele veien. Så det var egentlig det jeg hadde om kjære trener. Ja. Oi. Den filmen synes jeg var veldig sterk å se. Jeg var den jenta, og de barna de er overalt. Vi må bare tørre å se dem. Så har jeg et spørsmål til deg. Ja. Hvilke erfaringer har dere med dette prosjektet så langt? De viktigste? Ja, ikke sant? Vi kan jo hente ut noen tall fra sånn medlemsundersøkelse og sånn, men får også litt tilbakemeldinger fra trenerne. Og mange trenere setter pris på det som vi formidler i dette trenerforumet, som er annerledes enn de sportslige trenerforumene de har ellers. Og synes at det er bra. De føler ikke helt at det kommer opp i type grasrottrenerkursene eller de som er mer sportslig relatert. Noen trenere synes også det er krevende. De synes det er vanskelig. Skal jeg også være det? Og da prøver vi å på en måte støtte dem da, og si at vi hjelper deg hvis det er noe. Du kan komme og spørre oss. Og så blir de betrygget da, på at det er egentlig en positiv ting, den muligheten de har. Da. Og så har vi fått andre klubber i nærområdet som ber om å få komme på trenerforumene. Og de har også brukt filmene og sånn. Og det synes vi var veldig stas. Så har vi Kolbotn-jenter rundt omkring. Hvis andre ser på i dag og ønsker å sette i gang noe lignende, hvor kan de finne liksom disse verktøyene enkelt? Så det er jo veldig mye av det som alle med også har, og så har vi på en måte gjort det litt sånn til vårt eget. Og alle som vil kan bruke Kolbotn sitt. Hvis man går inn på kolbotn.il.no, på høyre siden der så er det en flik som heter hashtag kjære trener, så kan man finne alle caseoppgaver og alle filmer og bruke det så mye man vil. Men det er noe med at man har sine egne klær, og liksom at man får den gjenkjenningsfølelsen. Da. Jeg tror det bidrar til at vi får med flere trenere også. Mm. Men det er, vær så god å bruke det vi har laget. Altså. Tusen hjertelig takk. Ja. Viktig. Takk skal du ha.